Han presset henne for alle konfirmasjonspengene hennes. Hun var i en krise, og det presset, det må jo være umenneskelig. Og det hun var redd for, det var jo at mamma eller pappa skulle få vite om det her. Hovedoppgaven til oss i Slett meg er jo å hjelpe de som opplever krenkelse på nett. De føler mye skam. De ønsker ikke å snakke med foreldrene sine. De ønsker ikke å snakke med politiet, fordi de er redd for at da drar de i gang et stort apparat. Spredningen går veldig fort. Det går på minutter. Nå sprer det seg mer som en sykdom fra telefon til telefon. Og det er derfor vi sier at det er så viktig å være tidlig på saken. Jeg fikk en telefon inn til slettmeg.no fra en jente som var i krise. Hun hadde da delt et bilde. Hun hadde snakket med en fyr i lang tid. Og til slutt så hadde hun sendt fra seg et nakenbilde til han. Da begynte han å presse henne for penger. Grunnen til det, at hun tok kontakt, det var jo fordi han presset henne for alle konfirmasjonspengene hennes. Det som skjedde, det var jo at de snakket sammen om det, og moren fikk vite det, og de lagde seg en avtale om at hvis hun fikk tilsendt det bildet av han, så skulle hun love å ikke se på det. Da forsvant jo hele pressmidlet til han som presset henne, og det tok jo hele byrden av hennes skuldre. Det som er viktig er jo at man søker hjelp. Og så kan det være sånn at det kan være litt vanskelig å begynne med, at man kanskje ikke finner helt rett instans, men det betyr ikke at vi ikke finnes. Jeg husker moren min sa alltid til meg at hvis du gjør noe galt, så kom til meg, så skal jeg ikke bli sint. Og det tenker jeg er egentlig et ganske godt råd når det gjelder de tingene her også.